folkens. Velkommen tilbake til Reise-TV'en. Vi befinner oss nå i Tyskland, men skal snart kjøre over elva Rhinen. Og da har vi kommet til et av hovedmålene våre for denne turen, nemlig Alsace-regionen i Frankrike. What's with the sound that lifts me up from the ground and carries me all the way? I land on my feet and try to stumble up the street to get inside my door. Vi startet å lete etter bobilparkering med en gang vi kom inn i Frankrike. Men det viste seg ikke å være så enkelt. Det er jo Kristi himmelfart, og langhelg i Frankrike også, så da er det mange som er ute på tur. Vi kjørte innom 3 landsbyer som hadde bobilparkering, men alle var full. Det var først når vi kom til Saint-Pierre at vi fant en ledig plass på campingen der. Caught up in confusion, some kind of intrusion. I try to forget the way my table is set and run for the bed instead. Det var godt og varmt når vi kom frem, så vi satte oss ned i skyggen utenfor bobilen for å planlegge oppholdet vårt her i Alsace litt nærmere. Alsace ligger jo helt mot grensa til Tyskland, og er mest kjent for produksjon av hvitvin. Route de Vin, eller vinruta på norsk, er en turistvei som går på langs i regionen og passerer vinmarker, vingårder og flere charmerende landsbyer. Planen vår er å følge deler av denne ruta for blant annet å besøke landsbyene Ribeauvillé, Ricouvir, Kaisersberg og Egvisheim. Og så er det flere andre attraksjoner og byer som kan være aktuelt å besøke også mens vi er her. Vinruta er ikke bare populær for bobilfolket. Også syklistene opplever at den er godt tilrettelagt med gode sykkelstier og asfalterte småveier. Vi dro til Ribeauvillé først, og tok inn på den kommunale campingplassen. Vi bestemte oss for å overnatte her et par dager. Ikke bare lå den sentralt til, det var også veldig ordnet forhold for å få vasket litt klær her. Ribeauvillé er en av de mest charmerende middelalderbyene langs vinruta i Alsace. Den er kjent for sin historiske arkitektur og de 3 slottsruinene som troner over byen. Byens hovedgate, La Grande Rue, er hjertet av Ribeauvillé, fylt med fargerike bindingsverkshus fra 1400-tallet og utover, små butikker og blomsterdekorasjoner. Det er litt koselig å rusle rundt i en gate der atmosfæren innbyr til å holde et lavt tempo, slik at du får tid til å observere alle detaljene rundt deg. Ribeauvillé er jo en viktig vinby hvor man kan besøke de lokale produsentene for smaking av typiske Alsace-viner. Vi satte oss ned for å nyte noen av de lokale produktene, og dem innfridde, for å si det mildt. How easy it would be to fall for you. Da skal vi ta en liten avstikker fra vinruta og kjøre litt opp i bakkene her for å se på et gammelt slott med en spesiell historie. Men underveis må vi jo nyte litt av landskapet og vinmarkene her i Alsace-regionen. 'Cause we've agreed between you and me, we're nothing more than friends. How silly it would be to put this friendship to an end. How crazy that would be, yet here I am, falling in love again.
Når vi kom frem til parkeringsplassen og begynte å gå oppover til slottet, så skjønte vi at vi ikke var helt alene her. Hei! Bak meg her så ser du nå slottet Haut-Königsberg. Vi fortsatt i Alsace-regionen i Frankrike. Slottet ble jo bygd på 1100-tallet, men på 1500-tallet under 30-årskrigen, da kom svenskene hit og de raserte alt. Slottet ble deretter forlatt i flere hundre år. Etter den fransk-tyske krigen i 1870-71, så ble Alsace en del av Tyskland, og Haut-Königsberg kom på tyske hender. Når keiser Wilhelm II kom til makten, altså han som besøkte Sunnmøre og Ålesund en rekke ganger, så ble det fortgang i restaureringen av slottet, og det sto ferdig i 1908. Etter krigsoppgjøret etter første verdenskrig kom Alsace og Haut-Königsberg på franske hender igjen. Som dere skjønner, så har Alsace-regionen blitt brukt som arena flere ganger når Tyskland og Frankrike har gjort opp sitt mellomværende. Derfor finner man både franskklingende og tyskklingende stedsnavn her. When time is right and stars align, our views would coincide. We'll see the world in color, though they say that love is blind. How stupid that would be, indeed, that's true. And still I'm waiting for you. Da drar vi videre til den neste landsbyen vi har tenkt å besøke, nemlig Ricuvir. Da har vi fått parkert Bobi, og nå rusler vi inn til den lille landsbyen Ricuvir. Halvannet 2 kilometer så vi midt inne i gamlebyen der. Og så da har vi funnet ut at det en god del restauranter og vinbarer inne der, så vi får ta for oss litt av dem i dag, tenker jeg. Jo da, her finner man flere vinkjellere og restauranter. For øvrig var gatemiljøet og arkitekturen veldig lik den i Ribeauvillé. Ikke så rart det, kanskje. Det er jo bare noen få kilometer mellom de her landsbyene. Men Ricuvir hadde 2 attraksjoner som ikke fantes i Ribeauvillé, nemlig eget turisttog og en julebutikk som er åpen året rundt. Da fortsetter vi videre sørover, for nå skal vi til Kaisersberg. Og som dere ser, så har været endret seg til det verre. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do. Vi tok inn på den lokale campingplassen og ventet ut en lokal regnskur før vi ruslet inn til sentrum. Det er en trivelig spasertur på ca. 1,5 kilometer, som går delvis langs elva her. We've done what we need to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Hei folkens, og velkommen til Kaisersberg, som også ligger i Alsace-regionen her i Frankrike. Bak meg her så ser dere Albert Schweitzer-senteret, som ligger her i Kaisersberg. Schweitzer var jo født i denne byen her. Men tenker du, han var jo tysker. Jo da, men når han ble født i 1875, så var Kaisersberg en del av det tyske keiserriket. Albert Schweitzer fikk Nobel fredspris i 1952, og det fikk han hovedsakelig for det arbeidet han gjorde som lege og misjonær i Afrika. Men han var også en veldig kjent motstander av atomvåpen.
Kaisersberg ligger jo i starten av et dalføre og ble kåret til franskmennenes favorittlandsby i 2017 av en fransk TV-kanal. Også her finner du et sentrum med fargerike og blomstrende bindingsverkshus. What to do? Yeah, I got you, I got you, I got you. Og er det en gammel by, så finnes det alltid en gammel kirke der. Denne kirka ble ferdig på 1400-tallet. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to. Midt i sentrum finner vi en steinbru som krysser elva her. Den er over 500 år gammel. I got you, I got you. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places. I'll be saved by rock and roll. Da skal vi forlate Kaisersberg, men først må vi få tømt gråvannstanken på bobilen. Ferskvann fikk vi fylt mens venner sto på bobilplassen. You can take the shoes I'm in. Go on and take everything. You can have about everything I own. Just leave that old piano. Maybe a chair so I can sit down there and play when I'm. Hei, god morgen. God morgen. Da skal vi på museum. Oi. Oi. Høres spennende ut. Ja. Vi skal rett og slett på et brennevinsmuseum, men først må vi komme oss forbi veiarbeidsområdet her. Vi må ta en aktivitet i dag også, før vi da skal kjøre til Ecclesheim for å busette oss der i pinsa. Well, I'll be playing in that band. Well, I'll be praying on our knees. We'll bow our heads and raise our hands. It'll shake us by our soul. And we praise that rock and roll. You can have my home and have the yard. Nå står jeg foran Musée Eau-de-Vie i den lille landsbyen La Potroie. Dette er et museum ikke over viner og vinproduksjon, men brennevin. Vi snakker brandy, absint, gin, og så videre, og så videre, og så videre. Så da går vi inn, og så skal vi se om vi finner noe god gammeldags heimbrent apparat inn her. Well, I'll be saved by rocking. Det er vist nok 5000 småflasker i den samlingen her, og de er samlet i utrolig mange skap og monterer. Nå begynner vi å snakke opp et ordentlig destillasjonsapparat. Dette er nok laget ikke bare for eget bruk. Det er sånn her i Frankrike at du må betale skatt av egen produksjon. Men helt frem på 50-tallet så kunne du lage 10 liter brennevin til deg selv uten å betale skatt. I dag må du betale ca. 3 euro per liter ferdig brennevin du lager til deg selv. Lager du mer enn 10 liter per år, så øker skatten til det dobbelte. Maybe a chair so I can sit up there, play every song. Bak meg her nå så ser du en vegg med originalbrennevin fra 1950. Flaskene kommer fra hele Frankrike og har ikke vært åpnet. Da skal vi dra til den 4. landsbyen vi har tenkt å besøke her i Alsace, nemlig Eggwisheim. Her har vi forhåndsbestilt plass på campingen for hele pinsa, da det erfaringsmessig er vanskelig å finne en ledig bobilparkering denne langhelga i Europa. Vi tok inn på camping Trois Chateaux. Den ligger bare 500 meter fra det historiske sentrumet i Eggwisheim. Hei, da har vi kommet til Eggwisheim. En liten by litt sør for Colmar.
Det sies at denne byen er en av de vakreste langs vinruta. Vi har ikke vært inne i byen ennå, men vi skal gå oss en tur dit nå i ettermiddag. Og så ligger jo byen bare et kvarters bussreise unna sentrum av Colmar. Og der var vi faktisk i fjor høst. Og det var nettopp den turen som fristet oss til å dra tilbake hit til Alsace. For da fikk vi ikke sett så mye av selve Alsace, vi var bare innom Colmar. Så la oss dra inn til byen, så får vi se hvordan det ser ut der. Egvisheim er kjent for sin unike og nesten perfekte sirkulære form. Landsbyen er bygget i konsentriske sirkler, noe som gir den et utseende som minner om labyrint eller et edderkoppnett sett oventifra. Landsbyen ligger som en liten øy midt i et hav av grønne vinranker, noe som er typisk for Alsace-regionen. De brostensbelagte gatene følger de gamle bymurene i 3 lag. Den mest kjente runden for besøkende er Rue du Rempart, som går langs den ytterste ringen av byen. Place du Château Saint-Léon er byens hovedtorv hvor du finner det historiske slottet og den kjente Fontaine du Saint-Léon, en av de største fontenene i Alsace. Vi satte oss ned på torget, bare for å suge inn litt av atmosfæren her. Og til slutt så var det bare å summere opp dagen i bobilboka. Hei, nå står vi utenfor campingen for vi skal inn til Colmar. Og vi har nettopp bestilt oss en Uber. Planen var jo å ta buss, men i dag er det lørdag, det er pinseaften, og det er bare 2 busser som går innover, og skal vi ta neste buss, så må vi hoppe av den sånn bussen tilbake igjen, og det gjelder vi ikke. Vi fikk taxien til å sette oss av en av de store parkene i byen for å rusle litt rundt her først. Men vi måtte jo tilbake til den historiske bydelen som franskmenn kaller for La Petite Venise, Lille Venezia. Det her er byens mest ikoniske nabolag, med fargerike hus langs elva der turistbåtene kjører opp og ned. Som bildene viser, så var byen godt besøkt denne lørdagen, for å si det forsiktig. Da er det første pinsedag, og i dag har vi planer om å gå opp til de 3 slottsruinene som ligger ovenfor Egvisheim. På veien dit skal vi gå på en vingårdsti gjennom vinmarkene her. Det blir litt motbakke i dag. Vi får bare håpe at det blir honorert med en flott utsikt. Talking about smooth sailing on calm seas, feeling no flowers and bees, talking about you and me. I was working boys and waiting tables. Da har vi kommet til Les Trois Châteaux, de 3 slottene her i Egvisheim. Det var en tur på ca. 30 kilometer fra campingen i Egvisheim opp hit.
Og så var det 400 høydemeter, og det har vi fått merket litt oppover bakkene her. Det har vært en 3-4 kilometer med bare motbakke til det spratt. Men nå vi opp, og vi hadde et lønne om på en måte kanskje gikk an å få komme seg litt opp i tårnene her for å se litt utover Alsace-regionen. Men nei da, det var ikke mulig. Vi fant oss en klippe her nå, så vi så ned til Quisheim og ut bort til Kolmar. Og litt lenger unna så kan vi så vidt se konturene av Alpene. Men det litt disig i dag, så det vanskelig å få inn det på kamera. Smooth sailing on calm seas, feeling all flowers and bees, talking about you and me. Ain't it funny how life turns and changes? One fine day it all just rearranges. I neste episode fortsetter vi reisen i Frankrike og sjekker ut hvordan dagliglivet var i en skyttergrav under første verdenskrig. Deretter drar vi til byen Dinan i Belgia, hvor Adolf Sachs ble født. Det var han som fant opp saksofon. Så heng med, så får du se hva som skjer.